Ja, jeg skal si tre ting. Det tre utfordringer de overhovedet ikke bryr seg om. Og det ene jo miljø, det klima- og ressursproblematikken. Og det andre jo det som går på kvalitet. Det veldig lite berømt i forhold til hvor stort det problemet egentlig er. Og det tredje jo den sosiale bærekraften som et resultat av en langvarig, ganske stusselig fiskeripolitikk som veldig mange har kjent på kroppen. Jeg jo av de heldige som har fulle rettigheter og har jo med stor forundring sett den enorme verdien jeg plutselig har i kvoterettene mine. Så det egentlig veldig rart å ha suttet og sett på det her. Og det jo kanskje årsaken til at fiskere på en måte blir litt handlingslammet når det gjelder å se og kritisere det som legges frem av fiskeripolitikk. Vi som ser på den grønne greien, vi ja, hva skal vi synes om det her? Det ødeleggende for kystsamfunnet vi bor i, men det veldig bra for oss selv. Og det jo egentlig en sorg i det her. Det ikke så mye sinne, kanskje, men det mer en sorg over det vi har observert. Og da inn til ny fortolkning mellom linjene av hotemeldingen. Det at nå skal de sementere det som strukturordningen har til rette lakser. De skal sementere den private egenskapet til kvoten og ressursene på samme måte som det som tidligere var en leveringsplikt skal sementeres som en føydal eie til noen veldig rike selskap i Norge. Og det er klart jo lenger tid det går med prat om at vi må ta vare på lønnsomhet i næringen uten at det egentlig er lønnsomhet som er målet ser ut for. For det er faktisk det er sånn som jeg ser det, en kraftig erkjennelse av at fiskeripolitikken har vært ganske bort i bløtmyra i lang lang tid. For hovedårsaken til at de nå ønsker å sementere de her kvoten som strukturert, det jo nettopp at mange av de som har strukturert og betalt mye for de kvoten, de kommer til å gå konkurs hvis de må levere det her tilbake. Det har ikke blitt til lønnsomhet i gullgruva som noen så først. Veldig mange havner i bløtmyra. De skal reversere det som går på gjennomsnittordninger og samfiskeordninger. Det vil sette ganske mange fiskere i ganske vanskelige situasjoner. Samfiskeordninger er veldig vanskelig å fjerne uten at du tilfører kvote til gruppe under 11 meter. Nå skal man fjerne en masse kvote som er ført oppover gjennom samfiskeordninger og hjemmeslendeordninger. Det vil bli umulig å drive lønnsomt i flottegrupper under 11 meter etter denne meldingen, hvis de er deltak kan settes i verk. Så det er veldig mye som ser ganske dårlig ut. Og det er jo en erkjennelse av at fiskeripolitikken ikke har vært god de siste årene, sånn som jeg ser. Så den der, jeg ser det også ganske pessimistisk i motsetning til han Torger. Fordi at når det viser seg så vanskelig å reversere en ordning der de leveringspliktige kvoten til trålerne skal leveres tilbake til samfunnet, så ser jeg ikke at det skal være så lett å gjøre det med de andre tingene heller. Fordi at de tør ikke å ta et oppgjør med den investerte kapitalen. Det er sikkert banker som kommer til å gå på ræv hvis det her skjer. Men fordeler vi de her kvoten etter strukturordningen og etter trålerflåtens trålfiskeriet, som er jo på en måte fiskeriet som er håpløst gammeldags. De bruker fire ganger så mye drivstoff som meg, de får en mye dårligere kvalitet enn meg, og de gir ikke de verdiene når de leverer
fisk og fryser rundt omkring. Så når ikke det mulig å reversere, så blir det faktisk ganske vanskelig å reversere alt det andre, spesielt når vi har flere. Så nå må folk si klart ifra, vi ønsker ikke denne vannstyret på kysten der. Nå skal kysten klare seg, og vi kommer til å klare oss veldig godt, vi som bor her, hvis vi får alle de kvotene og alle de store verdiene som nå finnes seg oppe i Barentshavet, så snart vi på tur til kysten igjen. Det er ingen fare med oss. Det som er skummelt, det er den investerte kapitalen, som dessverre kommer til å bli sånn her. Men han er dessverre investert i håpløs gammeldags teknologi, og da er det like greit å kvitte seg med det. Og det kan gjøres jo før vi heller. Takk. Tusen takk, Paul Jensen. Nå er vi kommet til kveis nest siste innlegg. Og det er ikke hvem som helst. Det er en nestor. En vi alle vet hvem er. Det er også en mann jeg bruker ringe til når jeg leser og skriver og andre ikke forstår. Har jeg med en telefon til han andre lytter. Og han Arne Bannes, han er akkurat som en sommerfugel når han blir forbannet. Han Bannes, og jeg hører han bank i bordet, mens jeg hører Inger rope fra kjøkkenet, nå må du oppføre deg. Du vet, man blir godt hjelpe på når man ringer ofte nok. Og det gjør jeg til han Arne. Ta imot tidligere regiondirektør for Fiskeridirektoratet, Arne Lutt. Godt folk, kjære alle sammen, og hjertelig velkommen til, skal vi si, høstens vakreste eventyr. Når den nordnorske fiskeribefolkningen skal bli herre i eget hus, og fortelle verden for øvrig, og landet for øvrig, at her er det vi som skal nå. Og jeg har lyst til å si at jeg kommer fra et genuint fiskeverk, hvor vi hadde en båt på 40 fot, en båt på 50 fot og en båt på 60 fot. De rodde hele året og hjertelig fornøyd med livet sitt. Men det store omskiftet kom da vi fikk råforslaget, da fiskerne fikk lov å eie sin egen båt. Og i det hele tatt røste oss og røste seg opp ifra underdannighet og overvåkning fra folk som bare var ute etter storkapital og kapital. De skjelte oss av med nessekongene, og vi ble et fritt folkeferd, og fiskerne slapp å gå rundt med hygge i hendene og håpe på at fiskekjøperen skulle være i humør, så han ikke måtte levere etter store hundre. Det er forløpet, både for Arbeiderpartiet og for fiskere. Og det var Arbeiderpartiet, jeg har lyst til å si det, som skapte den store omstillingen på kysten. At de ikke har svart opp til de forventningene som kom med alt det her som vi fikk, inklusiv Nygaardsvollbåtene. Det får bli en annen sak. Men jeg fikk altså en arv med meg ifra mine forfeller, som gjorde at jeg hadde lyst å tape den arven, fordi at storkapitalistiske krefter skal overta det som generasjoner har bygd opp, og som vi er ferdig med å skje nå. Derfor så holdt jeg ut, og jeg går ut ifra at Anne Pedersen også holdt ut, selv om han er temmelig kritisk, og det er jeg også. Men jeg har fortsatt tro på at det blir Arbeiderpartiet til slutt og sist som skal redde denne kysten. Men nå må de skjønne at de som bor på kysten, vi har nok, og vi skal ha sagt vi også. Og er det noe jeg blir forbannet over, så er det den totale overkjøringen av kysten og kystens befolk som jeg ser daglig.
De gjør seg til herskere over denne fantastiske ressursen som vi har i havet. Så kommer svømmende sin til landet, og han svømmer og gir oss stadige påfyllinger. Han støter på utenfor Tromsø på yttersiden, og så fordeler han seg nordover og sørover, og så gyter han, og så fer han ut når han er ferdig. Og vi gjør oss rik på denne torsken. Det har vi gjort i alle år. Jeg har lyst til å si at det ikke er sikkert at alle dem som er her i dag, heldigvis, har vært her hvis de ikke har vært for fiskerne og det de stod for og det de brakte på land. Det var de første som gjorde at Norge kunne eksportere noe. Det var de som gjorde at vi bygde Tonnes, nei, Domkirka i Tonje. Det var det som gjorde at vi bygde Bruggen i Bergen. Og vi beriket landet, hele landet, på den festen som vi tok opp. Med slit og slep, og med store tap, hvis jeg kan si, både på land og hav. Vi hadde ikke den flåten, vi hadde ikke det som trengtes. Og så er det sånn at oppi alt det her, så er vi altså blitt overkjørt. Vi har ikke klart å stanke av de store kapitalkreftene som så det her, og så vil jeg inn på det samme markedet. Det er altså så, også slik at vi har ikke tatt vare på, og vi har ikke drevet en bærekraftig fiskeripolitikk gjennom alle de her årene her. Hva har skjedd? Vi har tømt havet for reka, så var fisken nummer to muligheter for å overleve. Vi har tømt havet for landet, så vi har fisken hadde ingenting å leve av. Og gikk over til skjønnoppdekning og sin egen frende av fisk. For han hadde ikke mat i havet, for vi hadde tømt dem. Jeg gikk på bryggen på kallen i Vardø og i Bossen og målte Lodja. Hun ble mindre og mindre. De måtte ut på djupere og djupere vatten. Og til slutt så var det stopp. Og det var altså det som torsken og den andre fisken skulle leve av. Og sånn har det vært alt for mange år. Og tenk på det, folkens, at i 1990 da fikk vi kvoter på 100.000 tonn. Det var ikke til å leve av, og det var ikke til å dø av. Og det var altså de her såkalte kapitalfiskeriene som trådde av, som hadde tømt havet for fisk. Og vi var de største på sild, og vi fisket for mye småsild, og vi møste alle rederiene. Når vi endelig hadde svelgt nederlaget og svelgt motgangen, når samtlige fiskekjøpere i Finnmark, mange i Troms og mange i Rondheim, gikk konkurs, så spurte de der selv. Hvorfor går de konkurs? Hvorfor kjøper de ikke fisk? Hvorfor tjener de ikke penger? Det var ikke kvota, det var ikke fisk. De lå der og ventet, og det var ingen støtteordninger å få i så måte. Altså, Nord-Norge med Finnmark i spissen, de har overlevd mange byer etter den store krigen. Og for hver gang de klarte å ta knekken på siden og torsken og seier og hva det måtte være, så har altså prisene på båtene sunket. De nordnorske bankene har sviktet dem, og de gikk på bønnesatt sørover. Det tok masser av år før vi kom oss på beina igjen og fikk tilbake båtene våre og fikk tilbake kystfiskeriet. Og har jeg et ønske, så er det det at nå må vi altså stå sammen. Og nå må vi gjøre det vi kan gjøre for at folk skal forstå at denne fantastiske ressursen som vi har hatt i tusener av år, hvis vi vil regne på, kan vi ha tjent på det. Så blir jo olje bare småtterier imot det som vi har. Vi har en fantastisk ressurs som er miljøverdig, og som det er evig fornybar. Det er bare om å gjøre at vi ikke fisker for mye småfisk. At vi får et forhold i havet som gjør at torsken og silda og silda får det de skal ha. Det siste denne vinden ut er at de skal finne kvikk. Altså start fôret på alt som er i havet. Det skal de nå hive seg på, de her restoringene. Lenge sjøen i landet.
Slik at vi er utsatt begge veier. Norges Fiskarlag, som er infisert av fiskebåt, og som politikere hører på, det er de som er med og også forsterker denne situasjonen. Nå skal i Herrens navn sies at nå er det kommet ledelse i Fiskarlaget Nord og et annet, som også er representert her i kveld, som ser galskapen og som setter seg opp imot makta. Det verste av alt, det er det at vi føler oss, og Arne Pedersen, og mange med han, gode sosialdemokrater, vi føler oss sviktet. Og jeg synes ikke det er noe hyggelig å være med på å stå på Arbeiderpartiets liste på en sånn forsamling som vi har her nå, hvor ordfører, hvor det er fiskeripolitiske talsmann i Finnmark og i Norge, ikke møter opp på en sånn representativ forsamling for kysten og for kystfisket som vi er i dag. Jeg tror det at nå må vi bare stå og samle oss om vår egen identitet og vår egen rikdom som vi har gitt avkall på i alt for lang tid. Og så må vi sørge for at vi må gjøre noe med det her trålere som driver med ikke fiskevennlig redskap, som tar opp luggen og bit, som ødelegger båten, og som gjør det slik at kystfiskere må avgi kvote. Altså, når havet tømmes for fisk, så er det ikke linfiskere, så er det ikke juksefiskere, det er heller ikke garnfiskere som har tømt havet for fisken. Men det er de utholdelige redskapene, vil jeg si, som kontinuerlig, og hvor storkapen setter sånne krav, at de tømmer havet for fisk, og så er det vi som sitter igjen med ingenting. Jeg håper at et sånt møte som det her er med på å legge grunnlaget for en ny tid i Nord-Norge, og at den fantastiske ressursen kommer folket som bor til gode lover til gode, i strid med overensstemmelse med naturmangfoldloven, med bygningsloven og med havressursloven. Det er ingen som bryr seg om det. Og jeg synes også ærlig talt at fiskerne også må våkne for den rasering av fjorden som Arne Pedersen var inne på. At de kommer her, stor kapital, den aller største, og tar seg til rette, går inn i fjorden og overalt, setter sine steng, og etterlater seg 60-70 000 tonn såkalte salte, som er avføring fra de her fisken. Det er jo ingen kyster som vi lever i en fremtid, og det kan vi jo tenke oss det selv. Og at vi må si det, at de som har hevd på det her, de som har levd av fjorden i tusen år, og som har vært grunnlaget for en bosetning, og en varierte bosetning vi har i landet, det kan vi takke igjen for. Så nå, folkens, nå må vi stå opp og bli herre i eget hus. Og jeg håper at vi tar en sosialdemokrat som regner med det forfellene fra dårlig økonomi og underlandighet, nå ser sin mulighet til å rette oss ut av der vi fortjener å være. Takk for oppmerksomheten.